Først må vi forstyrre vaktene. Hopp opp. All right. Så det jeg lurer på da er, hvordan havnet de knoklene under jorda i utgangspunktet? Ja, jeg er en kat. Hei, skolen! Fuck den fabelaktige katten. Så Trolly, får du oss inn. Sheriffjols! Til slutt, sprett, slå ut alle kameraene. Vaktene gikk lei av å jage meg og stoppa på en kaffebar. Vi har drøye 20 minutter på oss. Bra jobba. Så alt vi må gjøre nå er... Hei, Anne! Dårlig tidspunkt for en blund. Riktig. Unnskyld. Nå gjelder det. Det er mange lasere. Ta det med ro. Jeg fikser dette. Enkelt. Dette er ikke en filmsprett. Ikke alt har en dramatisk vri. Ikke du igjen! Tingen. Jeg tror jeg nettopp fikk en idé. Hei, boksåpner! Vil du slåss? Jeg er din! La oss kjempe, robot! For mer som dette, følg med på Disney Channel!